Winchester er en liten middelalderby sørvest for London. På 7 år har det strømmet inn norske studenter til Winchester. Det har gått fra å bare være 2 norske studenter til over 200. Men hvordan har universitetet jobbet med norske studenter før og etter de kommer hit? Det skal vi se på nå. My role is to bring in the overseas students, the mainland European students, to the University of Winchester. Write the strategy, think about who wants to come to the university. So the first thing I had to do was understand the Norwegian education system. So I spent a lot of my time thinking about what is a Videregående, what is a Funke Høyskole, the student loan company in Norway, just so when a student asks about study at Winchester, we're comfortable saying, yes, the entry requirements are the ones we're familiar with, yes, the funding from Lånekassa is in place, we actually have a support system for all our international students in general. And we think because of the small group culture, the way the university feels, the values of the university, really in tune with the Norwegian students. So when they do come here, we do find that the students are overwhelmingly positive, mostly because of what we're saying in Norway to the students about what life is like at Winchester mirrors what life is actually like at the university. So there's no dislocate between what the students think is going to happen and when they get here. Talking to students and their parents about study abroad. And that's where Across the Pond come in, because they're all Norwegian students who've been to British universities, gone back to Norway, and then they're advised about study in the UK. Not where to go, because that's the student's choice, but about how they apply and when they apply. And if we can do that from Winchester, with our partners, with the students, everyone relaxes. So between Across the Pond, me, and the University of Winchester, and the students, we have the students in the middle, the new students in the middle, and that kind of works really well. I think we started with very few Norwegian students at Winchester, and that's largely because we weren't very visible in Norway at all. So one of the first things I had to do was to say, we're here. And most of the students we have here don't come from Oslo. They come from near Oslo. Or they come from somewhere that isn't Oslo. Most of the Oslo students will go to London because they're familiar and they're comfortable with a great big city. Most of the students who aren't from Oslo itself, but from Drammen or Ski or Tønsberg or Salzburg, or from anywhere else that's not Oslo, Oslo, the idea of a big city is not one that we're comfortable with. Visiting a big city, absolutely. Shopping, sightseeing, football, whatever. But studying in a place that's a little bit smaller, a little bit more comfortable, that's attractive. And because Winchester is Winchester, the idea of a sophisticated, comfortable, medieval European city, but actually it knows what it's doing, and it's also very safe. Winchester, we're not that small as a university, but we have this small group culture. We teach in small groups. One of our Norwegian students said to me that this isn't a place where you can be who you want to be. This is a place where you can be who you are. And again, that really was a resonance for me. So I think for those, a lot of the Norwegian students that we have, that sense of individuality, and it's okay to be who you are, that really matters. So this year, we think with the pan being so weak, it's an Norwegian pan, and an enthusiasm to study abroad should mean that we'll have another big body of Norwegian students coming in September. So we hope so, because the Norwegian students just add so much to the university. Det å være student og flytte hjemmefra alltid like vanskelig. Men hvordan har 3 forskjellige norske studenter opplevd det her i Winchester? Det skal vi finne ut av. Jeg ville ut og prøve noe nytt. Og så ville jeg likevel da ikke alt for langt vekk fra hjemme, sånn at jeg eventuelt kunne reise hjem til ferier og sånn. Så jeg satte meg ned og så på forskjellige universiteter i England. Og så syntes jeg Winchester så ut som en veldig fin by. For når du ser på bildene og sånn, så får du den fine elven og katedralen og... Så da tenkte jeg at ja, da er der jeg skal by de neste 3 år. Jeg hadde ikke egentlig veldig mange forventninger. Jeg hadde en illusjon om å få de her søte britiske byene som du ser på film, med murhus og snille folk som sier ting som love og darling. Og jeg føler egentlig den har slått alle forventninger med glans. Det er kjempekoselig by og utrolig koselig universitet. Jeg tror kanskje det beste er folkene. Jeg synes britene er veldig koselige. Jeg synes det er veldig kjekt. Hele konseptet med at de snakker til fremmede, for eksempel. Jeg synes kulturen er veldig åpen og veldig koselig. Når det er bare meg, så er jeg veldig glad i å sitte med elva. Og egentlig bare forsvinne litt i mitt eget hode. For jeg er fra ei øy hjemme i Norge. Og der har jeg jo sjøen som pleier å være beroligende. Men siden ikke vi har sjø i Winchester, så er da elva en sånn
go-to place for å, når det litt stressende med skole. Men sånn sammen med folk, så jo publivet en klar favoritt. Å kunne gå ut en hvilken som helst dag og bare ta i øl. Og... Jeg synes universitetet utrolig fint. Jeg veldig glad å sitte på The Terrace Bar. Egentlig da katedralen da. Den jo selvfølgelig også helt fantastisk. Jeg har besøkt både søstre og bror og tante og det ene og det andre. Det jeg pleier å vise de katedralen. Selvfølgelig, du kan jo ikke ha vært i Winchester uten å ha sett den. Så pleier jeg å ta dem med den runden og gå her langs elva inn gjennom nabolagene og ut med katedralen. Hva er det jeg pleier å vise da? Universitetet selvfølgelig, for sånn at de skal se hvor jeg studerer og få se litt hvordan min hverdag ser ut. Så den går stort sett på et par timer med skolearbeid. Men da når jo et punkt der du egentlig føler deg ferdig med dag for dagen også. Og da er det gjerne... Jeg pleier å lage middag i lag med romkammeratene mine, så da spiser vi gjerne i lag. Og så enten gå en tur, eller gå på trening, eller gå på puben med andre venner. Eller så er jeg veldig glad i å bare flytte alle dyner og tepper inn på stua og se litt film. Jeg har lært veldig masse om engelsk kultur, og om meg selv, egentlig. Med å prøve å bo i et annet land, og bli vekk fra familien, og flytte hit og leina. Så jeg har lært veldig masse om meg, og lært at jeg klarte det, på en måte. Altså, jeg truffet veldig mange folk. Helt første dagen jeg kom til Winchester, når vi tok, jeg og søsteren min tok bussen inn fra Heathrow, og bare se byen for første gang. Og den følelsen du fikk, og bare, vet du hva, her skal jeg være de neste 3 år, og det føltes bare så rett, på en måte. Det føltes så koselig, og den var akkurat sånn du ser på film. Det de søte murhusene og folk i gatene. Og, så da jeg definitivt på topp. Jeg hadde egentlig tenkt å bli psykolog. Men da må jeg bli så mye lenger på skole i England, og jeg litt for masse hjemlengsel. Så nå vurderer jeg da sykepleier. Så nå skal jeg reise hjem til Norge og begynne helt på nytt med ny utdanning. Men da skal jeg da bruke denne bacheloren til å bygge på senere da, og bli psykiatrisk sykepleier. Så jeg vil få nytte for den etter jeg da har tatt en ny bachelor. Så da min plan nett nå. Nei, grunnen til at jeg ville studere i England var fordi jeg hadde alltid lyst til å studere i utlandet. Og lære meg engelsk, hovedsakelig. Og så Winchester var det fordi jeg ville studere journalistikk. Og da var det området London og litt utenfor som jeg så på da. Og da rådgiveren min sa at Winchester også var en mulighet da. Så ble det Winchester. Pluss at Winchester en veldig liten by. Og det passet meg veldig bra. Ja. Forventningene var jo hovedsakelig å lære seg godt engelsk. Og det føler jeg at jeg har gjort. Jeg føler at engelsken har blitt mye bedre. Ikke så bra som jeg hadde håpet den skulle bli, men det kommer seg mer og mer. Så var det det å få venner og internasjonale venner og bare komme til et annet land, rett og slett, og lære seg språk, og det føler jeg har gjort. Det aller beste med å studere akkurat i Winchester er jo det at, som jeg sa, at det er en liten by, og man kjenner veldig mange her. Man blir godt fort kjent, fordi når du kommer på puben, så kan du hilse på folk som du har møtt før, eller bare klassen. Klassen er veldig små, i hvert fall i mitt tilfelle, i journalistikk, så kjenner på en måte alle da. Og det synes jeg er veldig fint med å studere i Winchester. Så er det jo veldig fint universitet, det er en veldig fin by. Så det er mye å finne på her, selv om det er en liten by. Siden Winchester er en så fin, gammel by, en katedralby, så er det veldig fint å gå tur i. Synes jeg går mye rundt ved katedralen der, har en sånn egen rute som jeg går. Og så er det jo også et par sånne små hills da, som vi pleier å gå på. Hvis ikke, så går vi mye ut litt i helgene, eller så reiser vi også ofte til andre steder. Til London, eller Southampton, eller byer som litt i nærheten. Da. Det er også litt gøy. Favorittsteder, det må være... Ja, det er jo den ene hillen da, som ligger ved siden av der jeg bor, som du har utsikt over hele byen. Der er det veldig fint å gå. Så jeg pleier å gå dit. Ellers er det jo universitetet egentlig ganske fint. Vi bruker jo veldig mye tid her. Ellers er det nede i byen, ved katedralen, det er veldig masse fine bygninger. Og når jeg får besøk, så pleier jeg å gå en sånn rute, hvor jeg går forbi college, og så går jeg forbi katedralen.
og så inn mot City Center igjen, og så går vi gjerne opp til universitetet bak de gamle gatene, for å vise de litt sånn gamle, trange, fine gater. Og så for å også vise til universitetet da. Det hardeste, ja, jeg synes ikke det så veldig spesielt hardt, men det som en utfordring jo språket. Og spesielt i journalistikk så finner jeg det vanskelig å finne på slagord, å finne på sånne ting som skal fange publikum. Det å skrive manus og sånn for TV, det synes jeg kan være litt vanskelig. Så det det største utfordringen her. Men selvfølgelig, ellers så går det veldig greit. Jeg veldig fornøyd. Et av favorittminnene må være akkurat ja, forrige helg. Så reiste vi til London, som vi pleier å gjøre noen ganger, og dro på musikal. Vi så Dreamgirls, og det var helt fantastisk. Det var så gøy, vi hadde så moro. En vanlig uke, ja, det består av på mandag, så det newskonferens. Og da sitter vi og forteller om våre historier som vi skal kjøre videre på Winnow. Og så på tirsdag så det broadcast. Og da har vi altså filmet alt på forhånd. Og klare for å gjøre broadcast. På onsdag vi fri. På torsdag så har vi litt filosofi. Og på fredag har vi også fri. Og da hender det at vi reiser litt. Enten til Southampton eller London eller litt sånne ting. Eller at vi bare rett og slett drar ut. Men ofte så reiser vi ut på lørdag da. Da vi gjerne på byen. Og på søndag egentlig bare å slappe av. Men det mandag og tirsdag som på en måte de mest travle dagene for oss. Og noen ganger da, så planlegger jeg litt i forveien, sånn at jeg filmer kanskje på en fredag eller lørdag eller søndag. Hvis det noe spesielt som skjer, så kommer litt an på. Nei, etter jeg ferdig her, så vil jeg prøve å få seg jobb da. Prøve å bli journalist. Det jo veldig vanskelig, men da blir det å søke og søke og søke og prøve å få en jobb. Som broadcast-journalist. Engelsk har alltid vært yndlingsfaget mitt, og det var bare naturlig å studere et sted som var nærme og som finner min kultur. Winchester var litt tilfeldig. Jeg skulle egentlig gå til Essex. Det heiste jeg til Oslo for å møte en representant som ikke var der selv. Og da endte jeg med å møte David Street. Og vi begynte å snakke om Greater Virginia, og etter ja, en halv time så var jeg så ikke. Det første jeg egentlig merkte var, hvor, i forhold til universitetet da, var hvor oppriktig de var, og hvor ærlig det var med det om at du skal ha det bra. Vi så deg, og du var ikke en av tusen andre studenter, du var du. Dersom det var noe galt, så var det oppriktig. Og ville virkelig at du skulle ha det bra. I forhold til byen så likte jeg hvor personlig det var. Og hvordan at jeg bare gikk helt inn i Storgata og så tenkte jeg at dette er hjem. Dette kjenner jeg. Det var en tilstedeværelse på en måte jeg hadde mens jeg var der. Og det var så intimt. Det var akkurat sånn som jeg hadde egentlig bodd her for lenge siden og kom hjem. Forventningene var veldig store kanskje i forhold til hvem jeg skulle bo med. Jeg hadde på en måte dette perfekte bildet om at jeg kunne være beste venn som jeg bor med og bli supert. Men selvfølgelig, du flytter inn folk med veldig mye forskjellig bakgrunn og andre meninger enn deg, så du blir jo ikke nødvendigvis beste venner, men du kommer greit opp igjen. Jeg visste ikke helt hva jeg kom til, egentlig. Jeg bare visste at det kom til å være gøy, og det har gått forbi alle forventninger. Det har vært kanskje de tre beste årene i livet mitt. Det jeg liker mest i Winchester er vel egentlig å bare gå turer og gå rundt og gå opp til Kapitalen som vi sitter utenfor nå, og gå opp elva. Og så er jeg veldig glad i å finne lokale kaféer og sånn, og så setter meg ned med en bok eller og sitter og skriver. Jeg også veldig glad i og gå rundt med venner. Utelivet i Winchester også veldig fint, for det har veldig mye pubber, men også bare utsøder hvis du kan ha det, og så videre. Så det veldig bra. Jeg veldig glad i Winnow Moors, som et grønne her, hvor det så type en liten sånn beverdans nesten. Det vel egentlig å gå rundt elva. Det en stil som tar en sånn halvtime, sånn. Hvis jeg stresser, så jeg bare lyst til å gå en tur fordi det gøy. Når du flytter hjembyen din og til et universitet, så vil du med en gang jobbe med andre folk. Du vil ha et nytt miljø, du vil ha en ny skole. Med en gang man velger å studere i utlandet, så får du det kulturelle, du får det språklige. Du får så mange lag, og du lærer veldig mye om deg selv. Så for meg så har jeg lært meg å bli mye mer selvstendig.
og være litt mer selvsikker, og stole med min egen beslutning. Jeg hadde bodd i England i en måte, og jeg hadde veldig hjemmelsel. Jeg savnet mamma min, jeg savnet kjæresten min, Anders, og jeg synes det var litt tungt. For du har på en måte lest opp det med for eksempel kultursjokk og et avstandsforhold var det jo også, men jeg innså ikke hvor ensomt det var. Og så husker jeg bursdagen min kom, og jeg ble 19, og jeg skjønte ikke så mange ganger for at jeg var litt ensom. Og så våkner jeg med at jeg hører en sånn tapping på veggene. Og så åpner jeg døra, og der står 7-8 klassekamerater. Og da kvister jeg masse sånne positive lapper på hele veggen min. Og gir meg en sånn blomsterkrans i en kue. Og så hadde de en ballongbukett som de ga til meg. Og så hadde de hadde lagt kake til meg, og de tok på meg huset og tømte. Dette var veldig koselig, og da hadde jeg innså at her har jeg liksom en familie. Etter de 5 studiene så skal jeg flytte tilbake til Norge i en by som heter Kristiansand, så det sør i Norge. Og da skal jeg først ta et årsstudium for å kvalifisere meg til masteren min, og så skal jeg ta det.